Klokka har akkurat passert 8 om morgenen. Tertiden borettslag på Carl Berner i Oslo er i ferd med å våkne. Ta bare stikk bort her, så holder du den ut. Sånn. Strekk den ut. Nå ser du at noe er gærent, ikke sant? Driftsleder Roy Narvestad får hjelp av søsteren Rutt til å heise vimpelen. Et daglig rituale. Ja, jeg bor i slaget. Vi har egen vimpel hver morgen. Klokka 8 så skal den rett opp til toppen. Det er fast tradisjon, det. Pass nå ikke... Nei, nå kommer den ned i gressplenen. Må ikke du dra der, da? Det er sånn... Det er sånn fast kutyme. Som jeg sier i blikket nå. Slepp. Se så fint han flagrer, da. Har du sett? Det er... Du blir... Det er nesten som noe sånn nasjonalistisk over... Se der, da. Jeg hjelper mamma å se... Linda Johansen er en av beboerne. Hun forlater aldri leiligheten, men hjelper gjerne Narvestad med å navigere vimpelen på plass. Tenk om det hadde kommet litt sånn vindstyrke, så hadde han stått rett ut. Det er så fint når han står rett ut. Tar også ringer til Linda, og så hører hun hvordan han henger. Det er så greit, da. Hun Linda Johansen oppe i femte, hun følger med, da. Sånn at hun kan fortelle hvordan vimpelen står i forhold til stanga. Rutt, hold den hvis jeg snakker. Ja, det er Linda her. Ja. Ja, hei, det er Narvestad. Ja, hun står i veien, ja. Vent nå litt. Ja, jeg får den høyre opp, ja. Rett opp nå, Narvestad. Der henger han. Nei, han står ikke ut. Han henger ned, ja. Ja, på babordsida. Kan du ikke snakke norsk, ja? Jeg retter den opp på andre sida. Ja, jeg får den ikke. Nei. Narveste, ja. Ikke stå der og tygge. Hold den der, så... Ja, nå legger jeg på, og så prøver jeg å ordne opp i det. I sin leide leilighet på beste vestkant forbereder Yngve Freiholt seg på reise til nettopp tertiden borettslag. Hans nylig avdøde onkel, Thor Freiholt, har testamentert leiligheten sin til Yngve. Yngve har ikke vært på Carl Berner på over 20 år. Er det too much, eller borte på Gunnberg? Helt sånn. Er det too much, eller? Du vet at det er jo liksom, det er jo Carl Berner, det er skikkelig harriland, men jeg lurer på om det begynner å bli litt sånn poppits, altså jeg driter jeg hvordan det er der borte, hvis så lenge det er en ordentlig leilighet. Jeg kan liksom, nei, det blir for, nei, jeg likte ikke det, nei, jeg skal ha en annen bukse. Onkel Thor var liksom veldig sånn, det vet jeg fra folk som var der, at han var veldig sånn, og godt likte i noe nabolag og alt sånt, men sånn. Og han var liksom en sånn skikkelig hedersmann. Og jeg husker han liksom. Åh, nå begynner jeg nesten å grine. Nei gud, jeg får ikke til å grine. Jeg må bare fortsette. Linda Johansen i borettslaget husker godt Yngves avdøde onkel Thor Freiholt. Når det gjelder naboskap, så hadde jeg et veldig godt forhold til Freiholt. Jeg spurte han aldri, men han kom og ringte på døra og sa, er det noe jeg kan ta med for deg, fru Johansen? Enda han hadde både sånne reumatiske smerter i ryggpartiet og gallestein. Men allikevel, han skulle hjelpe. Og siste gangen, det var vel for en 14 dager siden, så bar han opp en sånne stor paraffinakanna på en 65 liter, og da var han sliten. Så da spanderte jeg kaffe med ordentlig kremfløte og rullekaka. Og så ruslet han hen. Det var vekka etterpå. Ja. Hadde jeg visst det, så hadde jeg aldri spurt om at han skulle bære den paraffindunken. Og da kunne jeg delt den opp i for eksempel tre kanner med 20 liter. Noen som har sett den der brune skinnjakka, eller? Får ikke til. Du ser, liksom alt her inne er bare leid. Leid, ikke sant? For en som da på en måte har hatt hele formen sin omsatt i alt som er i tekstil, så er det en kjempefremskritt for meg, ikke sant, å plutselig eie noe. Er ikke den lekkere, den jeg kjøpte i Milano? Nå er det bare nå, mer sånne ting, altså. Nå skal alt gå til investering i den leiligheten. 20 000, vet du, hva for jakke? Det sier seg selv at du kan ikke holde på sånn. Ikke den ordet, da? Carl Berner, here we come.
I oppgang 74 i borettslaget bor den pakistanske familien Silmadar. Ikke bruk den, bruk klut. Du flink. Men det dette kvinnfolkarbeid. Hvis jeg begynner å gjøre det sånn, da får hun griller på hodet. Da blir det ikke noe fred ro på meg. Jeg kan fortelle at det veldig spennende i denne år her. Hvorfor, du spør? Det fordi at nå jeg gifte bort den datteren min. I forfjor jeg gifte bort den gamle datteren min, men i år det den nest gamle datteren. Og jeg har fire datterer, og i år det den. Åh, men se kalbarnen med først kvinne. Dette helt... helt greit for meg, vet du. Jeg skal til kalbarnen, jeg. Linje nummer 5 Vestli. Inn der, ja. Ok. Og billetter kjøper jeg her, eller? Ja. Det står bare ja her. En voksen, ja. Sorry. Oslo, ja. Der står Oslo, der. Så vant jeg penger i dag, da. Guri mamma, nå følte jeg meg litt truff, altså. Dette må jeg vende meg til. Det er kul, nå mister jeg penger, da. Herregud. Ja, første etappe gjennomført. Her er billetten. Ja da. Og vende meg til det, skjønner du. Jeg skal flytte opp på Kalberner. Så jeg er nødt for å vende meg litt til både T-baner og det ene og det andre. Ja, flott. Ha det godt da. Det er jo hyggelig da. Det er jo hyggelig. Hjemme i borettslaget er det lunsjtid. Driftsleder Narvestad har tatt seg en velfortjent pause. Søsteren Rutt kommer som alltid med påsmurte brødskiver. Ja. Det er nødvendig å sette den akkurat opp på den der plasslomma der. Så blir det flekker. Ja. Ja. Litt derfor nå, jeg makker litt tomat. Leverpostei, det spiser jeg ikke. Det har jeg sagt til deg. Vi kan ha den gamle lave leverposteien. Den gikk ut på dato. Men for å stappe deg selv. Og den der. Den gikk ut på dato, du vil jo ha det, jo. Er ikke du på diet, da? Nei. Blåser vi. Det skulle ikke blåse så mye, Rutt. Som du ser ut nå, ser det som en liten tønne. Løper rundt her, som en liten mullvarp. Det der med gener og sånn, det er ikke noe som en umiddelbart arver. Vi er vel det beste eksempelet på det, Rutt og jeg. Det er jo som natt og dag. Så der var vel vår herre litt mer gjerrig når det kom til rusvedkommende, for å si på den måten. Ja, fikk hverken utseende eller intelligensen. Nei, men det er sånn det er. Det er ikke noe skamse over det. Det kan ikke du noen ting for, du, Rutt. Finske Pirka bor også i tertiden Borettslag. Nå er han på vei til jobb. Jeg har alltid vært en sånn her som gillar at arbeta for meg selv. Jeg vil ikke legge meg undan og krypa for faen. Jeg vil være min egen herre, om ni forstår hva jeg mener. Ursäkta. Ska det vara en pirrataxi? Men så ser så svart skjut ut den gamla sjuka kärring. Tack ögon. Svårt att få kunder. Ja, in i helvete. Det är så svårt att man inte... Det är jämnt på det här sättet. Men om klockan hade varit 4 på natten. Då hade de kommit och kristlat sig upp till bilen. Då ska de åka pirrataxi. Äldre om jag tar den här drosslappen. Inte över min döda lik. Inte i helvete. Inte, de får inte mig att... Jag kan berätta för mig en gata. Nämna för mig en gata. Rosenborggatan? Ja, ta en annan gata. Sandefjordgatan? Nej, nu talar om Oslo nu, inte Sandefjord, utan alla de andra gatorna, de är så här. Idag, som alla andra dagar de sista 7,5 åren, ser Linda på sin favoritserie. Nej. Jag känner mig som en sån sexscena på den här. Så nå skal du se, nå kommer ungen.
Se der. Det er jo Amber. Vi pleier å følge med på glamour. Og så jeg sier at det er et best eksempel på at om du er rik og har penger, du er ikke lykkelig for det. Hvis da Narvestad ringer for eksempel midten av glamour, så lar jeg han ringe. Det må du ikke fortelle han, for da blir han sinne, tror jeg. Nei, da er vi på Grønland. Hva har du fikset opp? Her var det veldig lyst og gult og fint. Gud, er det en narkoman som sitter der borte? Han som står der borte, er det en narkoman eller? Så veldig sånn. Vet du, jeg har valgt å samarbeide mennesker som bruker stoff. I New York så gikk de på piller og alt som har kokain, men da hadde de på en måte fasaden i behold. Det som er så rart med å se her nede i undergrunnsstrøkene, det er jo at det er greit nok at de skal gå på sprøyter og alt mulig sånne ting, men de kan vel tenke litt på utseende også. Det er sånn som jeg blir... Se her, dere må slåss der! Hos familien Silmandar har sønnen Ali stått opp. Hva lager du, mutter? Lager kylling. Kan du prate med Fatima? Hvorfor det? Fordi at hun bruker masse tid på den dusjen. Nei, og jeg også skal jeg må komme på dusjen, jeg skal ut og sånn igjen. Skal du ut? Jeg skal fortsatt sitte, jeg får ikke spist. Nei, ikke gå til Oslo City, det tar lang tid. Ikke gå til Oslo City. Er det Kari? Ja, godt. Du var skikkelig bra til å lage på mat. Skikkelig bra. Du er den beste til å lage mat, mutteren. Ja, det er Ingrid. Er det Ingrid Espelid? Jeg går på TV. Nei, det er ikke det. Det er skikkelig bra pakistansk mat. Fatima, nå skal jeg dusje. Du plager meg. Du plager meg. Lukk opp. Gå på rommet din. Slutt opp. Du lukter parfyme. Du er så feminin. Du er så kvinne. Gå på rommet din. Hva skal du da gjøre? Du er knepp i huet. Er du klar over det? Du går inn til parken. Oslo City kan bli ikke med dette med. Ja. Bagel. Gå heller og finne et mannfolk så vi kan få gifte deg bort. Det er bare problem. Du bare prøver å gjøre ditt beste, ikke sant? Så får du bare masse sånn mas tilbake. Driftsleder Narvestad har akkurat fått tips om ureglementert oppførsel i borettslaget. Nå er det midt oppe i en konfrontasjonssituasjon. Nå er det sånn at nå fikk jeg telefon fra Linda. Dette skulle være en dag hvor jeg kunne liksom gjøre litt forfallende arbeid. Du ser hvordan det ser ut her, ikke sant? Og så... Få en annen telefon. Nå er det et sånt ungt kvinnemenneske. Nettopp flyttet inn her. Hun har hengt hele vasken sin med truser og alt som er over verandakanten. Ja. Og klart at da reagerer de eldre. Jeg vil ha reagert selv, ja. Så det jeg må ut og gjøre nå, det er å være fredsmekler. Ikke sant? De sier at de har mye problemer nede i Irak igjen og der. Da skulle hun vært i borettslaget, så skulle hun fått kjørt seg. Han er pen gutt til Fatima. Mor og far Silmandar går gjennom fotografier og brev for å finne en aktuell brudgomskandidat til datteren Fatima. Han her, han er bra. Han jobber på taxisjåfør. Hva med han da? Han har hatt... Han var gammel. Han har hatt flere koner før. Det spiller ingen rolle. Han vet hvordan han skal ta vare på damer. Men han tenker på hvordan de ser ut. Men han da? Han er bra. Han var sjuk. Hvis vi får dem fra Pakistan for eksempel, de kommer hele vei, og de finner ut at de ikke har, da blir problem. Det er de som betaler. Vi betaler, vi er 50-50. Vi betaler for halv opp hit og foreldre tilbake en vei. Men de har to retur. Men vi betaler bare for den ene veien, så dem tar de tilbake selv. Men det er et problem, for hvis de ikke liker deg, så må de reise helt der. Men de bor i Ortegata, det er kortere vei. Driftsleder Narvestad er på vei for å ordne opp i problemet med jenta som har hengt klesvasken sin over verandakanten. Du må ikke drive oss og kjøre sånn her, for da blir det riper i asfalten. Det er ikke noe skikk på de unga, vet du. De lager riper der i asfalten. Har dere sett hva som henger over der nå igjen? Det
Ja. Har dere sett den? Se der oppe. Ja, det er helt forferdelig. Er det ikke fælt? Jo, det er så pent. Det er så nydelig. Sånn, nei, det er fælt, det som ja, henger sånn, der. Det. Sånn, ikke sant? Vi vil ikke ha det sånn. Er det ikke ditt? Er det ikke ditt, da? Jo, det er klart. Du som bor i 20D, ja. Ja. Hører ikke, vet du. Hører ikke det. Hvem er det der? Kom inn det ene og ut det andre. Om du har aldri så pene klær og henger der, så er det stygt allikevel utenfra. Og hadde det bare vært noe pent med disse her... Om vi skulle hengt trusene våre utenfor alle vinduene her, hvordan hadde dere sett ut da? Det spiller ingen rolle om du har vasket det og vasket de klærne, så lenge de ser ut og henger der. Men det er jo for å irritere, det er jo ikke for noe. Det er jo ikke fordi, det er jo ikke praktisk hensyn, det er jo for å irritere. Jo, det er fordi jeg hadde det. Nei, nå må du holde munn, for det, jeg snakket med deg før om det. Ja. Jeg snakker litt med meg, jenter. Jeg er så lei av det der oppvigleriet. Det er jo det det er. Om vi skal leve et anarki, eller om, eller om det skal være visse regler. Det er blitt ettermiddag, og Ali har møtt den norske kjæresten sin, Eva, utenfor Oslo City. Jeg kan bare fortelle det. Hvorfor kommer det veldig mange bra norske damer her? Hvorfor kommer det? Kan du spørre deg selv da? Hvorfor det? Du kan si det, du. Du vet det! Jeg vet det. Du kan si det. Ikke sant? En av grunnen står her. Det kan jeg bare si. For det kommer veldig mange bra, ikke sant? Vi pakistanske gutter, vi er populære blant damene, det vet du! Ja. De er fine. De er bra. Det er bra på sommeren, ikke sant? For da får du luft av beina, sånn. Da kommer det masse luft inn her. Å, der er mine! Det er bra! Det er ikke bra, det er ikke bra merke. For at vi... Du må, hvis du skal kjøpe, ikke sant? Da må du kjøpe Buffalo. Det er det beste. Du. Hvorfor går du bort fra meg, du? Bare ikke har en kyss i dag, eller? Du er skikkelig flau. Nei, du skal kjøpe det. Du er skikkelig flau på å frette TV-er der i dag. Det er det. Det. Det fikk du med deg. Ikke vis det på fatteren, da. Da ble han gæren. Kuram og kona har funnet fram til to bryllupskandidater til datteren Fatima. Kuram vil invitere dem hjem på kaker og samosa, og mens kona handler, går Kuram en tur på Grønland. De bodde her da barna var små, da var alt annerledes. Du, før, ikke sant, da var det hvis noen ikke handlet pakistanere på menu, for eksempel, da ble de fristot av den pakistanske miljøen, ikke sant? Det var uansett om det var på Prix eller om det var på Rimi. Men nå kan du si, nå bryr de seg. Pampalitandre, du kan ta den denne menu. Ja, det er mitt, ja. Ja, papalikujan, han har med det. Nei, nå er det så vanlig at nå bryr de seg ikke, ikke sant? Nå sa jeg til han, hvorfor går det å handle på minisen? Hvorfor? Hvorfor ikke? Det er billigste kjøttvarer. Og jeg spør, hva blir det neste? Det blir å spise svinekjøtt. Og før, kan du si, da var det sånn... Da for eksempel, da var det Punjab Tweed Store, det var over der på. Der er det sånn norsk butikk, Nordbygata dagligvare. Og der var Greenhouse Melby Store over der. Nå er det Nordbygata Takeaway der. Alt blir bare sånn veldig norsk. Det er ikke bra, du føler ikke hjemme lenger. Hun som går bak der, hun har tremenningen til fetteren min, nå hilser jeg ikke engang. Det er blitt veldig uvenner, for at det er sånn... Den blir forbannet for at vi flyttet til Kalverner, ikke sant? Pass for den der klemmen mellom der. I mellomtiden har Yngve kommet fram til T-banestasjonen på Kalverner. Jeg kommer ikke til å ta så mye T-bane når jeg skal hjem til meg selv på Kalverner. Det kan jeg godt si. Det er et borutslag som heter Tvertiden borutslag, som jeg er stolt til. Jeg tror ikke det er i dette området, altså jeg bor jo her. Nå, men, det skal ligge liksom i Kalverner-området. Jeg har vært der for mange år siden, så husker jeg ikke hvordan veien er dit. Det er så lenge siden jeg har vært der, 25 år siden. Nei, men faktisk kan jeg ikke hjelpe deg. Solhaugata. Her er 53, er det rett rundt hjørnet her? Nå kjenner jeg at det skjelver, altså. Husker nesten ikke hvordan det så ut her. Husk på at det er nesten 25 år siden jeg var her. Gud, det er sånn det så. Nei, Gud. Det ser ut som en svær skolegård, ja. Det er helt sånn ile landsfengsel. Gud, så fælt det. Jeg kan ikke bo her, vet du. Nei, den skal ikke være så negativ, men... Se, ja. Hele, jeg føler meg helt overvåket. Gud,
på den der. Det henger en vimpel der også. Vi ikke skriver Auschwitz på den. Slapp jeg sier det. Nei, nå skal ikke jeg være negativ. Det er sikkert den kule leiligheten. Pirka ønsker å stå på Frogner drosjeholdeplass på vestkanten. Han tror det er lettere å få kunder der, men han blir nektet av en sjåfør fra Oslo Taxi. Men om du tar, du kan få, jeg kan ta den der gamle gubben der borte, om du tar den gamle fruen der. Nei, du får ikke lov for å stå her. Du er ulovlig pirat. Ja, men finnes det noen som heter lovlig pirat da? Nei, det er ulovlig. Flytt den med den forskjellen. Du må ikke ha det legejobben nå. Men stå ikke så spallet til meg, for jeg kan vel om jeg vil ha med den gamle gubben, så kan du ta den gamle kjæringen. Jeg kan vel byte på det lite. Nei, du får ikke lov. Sorry. Tykker du så orettvis? Nei. Sorry. Men vi er ikke venner. Nei, vi er venner, men du kan flytte. Ja, det er bra. Gå tilbake til nei, den bilen. Nei, vi er venner, men du må flytte det. Ok? Sorry. Pirattaxi! De kan inte neka mig om jag står bara bak det där skyltet där. Kommer du inte att berätta för mig vad jag ska göra och inte göra? Yngve kan äntligen låsa sig in i leiligheten han har arvet efter onkeln sin. Fliser i vindueskarmen. Herregud. Altså, jeg orker ikke å bo her inne. Det er helt umulig. Det er liksom... Jeg vet ikke, det er liksom... Vet ikke, det er alt liksom, alle de klokkestrengene og alt det fæle der ute liksom, det var sånn... Ja, det er liksom sånn som ikke jeg vil ha det, for å si det sånn. I oppgang 72 går driftsleder Narvestad sin faste inspeksjonsrunde. Se her, ja. Se på dette griseri. Værst av del, jeg vet hvem det er. Men jeg sier at selv om du er gammel, så er du ikke fritatt for å bære posten din. Dette er Viksnes. Dette er skjedd. Nå skal han få samme mynten. Nå skal han få se hvordan det er selv. Se nedover her. Vet ikke om du får filmet det nedi der. Nå kommer han. Ja, Viksnes. Se der da. De står og ser på meg. Få det opp! Få det opp! Og jeg sier det, Viksnes. Se dette en gang til, så er det dagsbøter. I Yngves nye leilighet har alle inntrykkene begynt å synke inn. Det er liksom... Å male over her, liksom. Det blir liksom ikke... Jeg var liksom så innmari glad nå, ikke sant? Altså bare... Jeg tenkte liksom at, åh, guri malla, liksom egen leilighet og alt mulig, da, så... Ikke sant, så kommer du bare og ser at det er det jeg hører, da. Blir skuffet, liksom. Angrer nesten på alt. Ja, på alt sammen. Jeg kunne i hvert fall prøvd å puste den opp litt grann før han døva. Unnskyld at jeg sier det. Jeg er bare trøtna på det her.
Jeg har ikke tjent en enda krona i hele dag. Jeg hadde en enda jævla kunde. Det var en gammel pensionær. Sjuklig, døende. Og så når vi kommer frem til orten, så gir hun meg det til kortet. Men for faen, jeg vil ingen handicap-taxi uten pirra-taxi. Du står og glor på din fitt jævel. Hei. Vet du hva, nå har han finnen parkert feil igjen. Skal jeg gjøre med sånt da? Har du tørnet for deg helt nå, eller? Sier du ikke at jeg sitter på dassen og driter, og så drar du med deg hele NRK Marienlyst inn? Vil du se om... Ikke vær så fint følge, da. Hva var det du sa for noe, Rutt? Brende. Hva var det du sa for noe? Faen, du skal vel ikke ta opp den døra? At det går ned der? Er du så skrevet? Du kan snakke til meg gjennom den døra, da! Nå er vi nødt for oss å tilkalle Falken. For dette problemet har vi hatt veldig mange ganger. Faen, altså. Ja. Ja, det er nervøst det her. Nei, jeg skal snakke rett... Nei, jeg skal snakke med driftssjefen, ja. Ja. Ja, hva det gjelder, ja. Ja, det er vel borttauing ned. Ta med nystmat. Og min tobak. Man trøtner på at være pirra, taxisjåfører, uten at man hele tiden ytter service. Og man får ingenting tilbake. Sen et annet problem som jeg tykker har vært litt problematisk for meg selv, det er just det her med sexpresset. Det er, når, du kan tenke, sent på kveldene, store damer, de kan være 40-50 år, de enda de ser i meg, det er en mannjävel. Det er en enda som står i ord på dem, det kan jeg si, det er pikk. Jag kan inte tillfredsställa dem, för om jag gör det, så skulle jag blandat fritid med arbete. Och man är väl för fan professionell. Ja, ja nu fjärnar det jag. Ja, nu fjärnar det. Nu fjärnar det jag. Nu fjärnar det i bilen. Det ska väl gjort för länge sedan. Kan du inte levere posten på den sidan först, hvis det är möjligt? Ja, det er ikke noe. Det, vi bare prøver å få litt orden på systemet her. Kom igjen. Sakte. Sakte. Pass. Stopp. Jeg vil ikke at du skal drive og kjøre ned disse her steinhellene. Nei. Ja da. Jeg regner det. Vent. Jeg har kommet frem til posisjonen. Ja, dere gjør en alle tiders jobb, altså. Det skal dere ha. Så mye rart bort fra deg, ja. Ja, ikke sant? Og spesielt sånne... Dette her tilhører han. Han finner oppe i D-ingangen. En finsk, altså. Få bort, ha det bra. Få bort skabberakket. Han var en flott gutt, Irin. Få bort. Sånn skulle vært flere. Han var norsk, så du med en gang. Ja. Men nå skal vi ta en kopp kaffe, husker vi da det? Ja. Ja, nå skal vi ta med litt fløte. Eller jeg, i hvert fall. I neste episode starter familien Silmandar intervjuene av aktuelle brudgomskandidater. Hva skal jeg bo på gata, da? Yngve søker hjelp for å bearbeide bekymringene sine. Og vi får møte en ny side ved driftsleder Narvestad. Jeg vil ikke bare bestemme deg for hvilken vei du skal gå, om du skal den veien eller den veien.